10-12 år, og fasen kaller vi bekrefte. Vi skapt med en iboende lengsel etter å bli sett, oppleve mestring, kjenne på bekreftelse og tilhørighet, og ikke minst oppleve oss elsket. I denne fasen av livet, som jo, vi kaller den jo for tweens, så eskalerer virkelig disse lengslene. Derfor bekrefte. Det et ord som kommer til å bli brukt mye i denne snutten. Mitt råd til deg at du som foreldre skal ha en innstilling som går på å bekrefte alt det positive barnet ditt gjør. For da du med å bygge opp under det og styrke disse positive elementene. Bekreft alt som godt og sant for barnet ditt. Mediene på sin side nærmest designet for å kunne møte disse ulike behovene som ligger så dypt i barnet. I for så vidt oss alle. Bli sett. Ja, det kan være deling av bilder, kommentarer, memes, filmsnutter og så videre. Alt handler om å bli sett av flest mulig. Oppleve mestring. Spillindustrien hadde jo ikke eksistert om vi ikke hadde et sterkt behov for mestring, eller å levele opp, som gjerne barna sier. Bekreftelse og tilhørighet. Og her snakker vi om alle de ulike likerknappene, og dopaminkicket det gir, og selvfølgelig alle da de ulike gruppene som barna kan være med på nettet. Det å oppleve seg elsket noe kanskje av det mest sårbare i oss mennesker. Og nettet jo tilrettelagt for at denne følelsen også skal kunne utforskes digitalt. Jeg har møtt mange tweens med kontoer på ulike dating-apper som laget bare for gøy. Men det ligger noe under som de søker. Vi skapt for å bli bekreftet. Gud, han bekreftet jo sin egen skapelse. Og vi liker å bli bekreftet, og vi trenger å bli bekreftet. Men på nettet trenger vi en balanse. For hva budskapene i mediefortellingene? Ingenting bare underholdning. Hvilke svar får barn på hva det gode i livet? Hvem jeg? Hvilken verdi har jeg? Hvordan bør jeg leve? Hva skal jeg tro? Og så videre. I dette mediemyldret. Og hva med kristen tro i møte med dette? I møte med disse store spørsmålene, så bør det ikke være mediene som svarer, men du som mamma eller pappa. Den kristne troen sentral i disse spørsmålene, og vil kunne både utruste barnet ditt, men også gi barnet ditt svar. Men det digitale universet, det spiller jo også på disse dype, naturlige lengslene som ligger i barnet. Og da det jo igjen da kritisk at det du som formidler historien, og at du hjelper barnet til å finne en balanse mellom det digitale og det analoge. Mitt i alt dette så har vi dette som handler om å utvide grensene. Hormoner som kicker inn, lav impulskontroll, gruppepress, forelskelser og et medielandskap som generelt i konflikt med mange av de grunnleggende kristne verdiene. Igjen, ha fokus på å bekrefte alt som godt. Forsterk det i størst mulig grad. Dette også en tid hvor barnet vil teste og prøve deg ut. Og mediebruk jo ikke noe unntak. Det nå virkelig fundamentet i livet deres blir satt på prøve. Det et veldig godt råd med å jobbe aktivt med å bli godt kjent med vennene deres. Vær det hjemme som de alltid har lyst å henge i. Da kan det være lurt å ha noen pizzaboller i frysen. Og selvfølgelig, de digitale vennene. Hvem de, hva heter de, og hvor kommer de fra? Noen praktiske råd når det kommer til mediebruk. Aldersgrenser. Mitt generelle råd å følge både angitte og anbefalte aldersgrenser. Om du tenker å avvike fra dette, så ta et bevisst valg, sett deg ned med barnet, og legg premissene. Det du som må eie denne avgjørelsen. Om ikke, så tenker barnet at kan du, så kan jeg. Men forklaringen bak din bestemmelse og beslutning,
den må være din. Et annet tips, når du skal prate med barn om mediebruk og gjerne legge grenser og rammer, gjør det når du uthvilt, mett og etter du har gitt barnet mye positivt oppmerksomhet. Ikke når du stresset, presset, trøtt, irritert og sulten. Skjermtid, det handler jo om å sette grenser. Og det å sette rammer rundt dette, knytte gjerne opp mot måltider, gjøremål, andre aktiviteter eller skolearbeid. Ikke ha et negativt fokus på skjermtid, men ta det inn som en del av egenskapen til å finne en sunn og god balanse i livet. Alt er usunt om det kommer ut av kontroll. Igjen kommer dette ordet bekreftet til nytte. Om du bekrefter barnet på området knyttet til tid, ja, så vil det jo styrke og barnets bevissthet knyttet til bruken av tid. Når det kommer til ulike serier, så er det greit å vite hvilke serier er det barnet mitt ser på. Snakk med de om dette. Og da må du jo se seriene. Altså søppel-TV som Paradise eller X on the Beach, ville jeg definitivt anbefale deg å si nei til. En kraftig tommel ned på det. Det skal jeg si noe om også i neste fase. Det å bekrefte gode verdier og historier som bygger mennesket og ikke river det ned. Det utrolig viktig i denne fasen. Fordi at vi mennesker, ja, vi har jo en tendens til å kopiere det vi ser andre gjør. Også i denne fasen av livet. Rollemodeller. Hvilke rollemodeller har de? Og hvilke plattformer er de på? Det å bekrefte gode og sunne rollemodeller og hjelpe barna til å finne de. Når det kommer til spill, så er det noen sånne grunnleggende ting. Og det jo, hva historien i spillet? Hvem spiller de med? Og ja, det betyr jo at du må sette deg litt inn i det. Og da mitt klare råd, sett deg ned sammen med de. Det jo faktisk å bekrefte de. I denne aldersgruppen så Minecraft og FIFA kanskje de to store spillene som dominerer i aldersgruppen, men både GTA og Call of Duty spill som denne aldersgruppen også spiller en del. Min anbefaling vil være å si klart nei til det. Sosiale medier. Jeg vet jo at jeg har anbefalt å følge angitte aldersgrenser. Men virkeligheten jo at 57% av foreldre kjenner til at barnet deres bruker ett eller flere sosiale medier i denne aldersgruppen. Da snakker vi gjerne om TikTok, Snapchat og så videre. Det å ha en lukka konto, det viktig. Ja, de får mindre likes og følgere, men du vet hvor de kommer fra. Krev åpenhet, delvis innsyn, og gi de mulighet til å bygge tillit. Det ufattelig mye jeg kunne sagt rundt dette, men vi tar det i neste snutt, når de faktisk passert 13 år. Pornografi. Ja, du hørte rett. Du pappa og har gutter, så bør du høre ekstra nøye etter. Fordi gutter oppsøker porno tidligere, ser mer porno og liker det bedre enn jenter. Tallene fra medietilsynet på dette klinkende klare. Og det bør utfordre deg som far til å ta et ekstra ansvar på dette området av livet. Mitt beste råd til dere som foreldre å ha et avklart, gjennomsnakket forhold til denne tematikken. Og det dere som å fortelle den gode historien om seksualitet, som vakkert, som trygt, som forpliktende og sårbart. Den beste vaksinen mot pornografi å ha et sant bilde av menneskeverd, kropp, intimitet, forpliktelse og kjærlighet. Snakk åpent med barnet om dette i størst mulig grad, og snakk gjerne med andre foreldre hvordan de håndterer dette. For all del skaffte jeg boken som jeg har skrevet sammen med min gode venn Chris Dewey, klikk her. Thomas, den finner du på Proklamedia. Hvis dere skal snakke om skjerm, så kan det være en fordel å gjøre det en plass barnet slapper av. Og da kan kanskje bil være en glimrende plass å snakke med barn i denne aldersgruppen. Og da kan jo spørsmålene være, hva synes du gøy å se på? Vær konkret. Spør om nettsteder, spør om YouTube-kanaler og så videre. Det noen på nettet du ser opp til? Og hvorfor ser du opp til de? Snakk om hva balansen mellom analoge aktiviteter og det som foregår på skjerm.
Snakk om å spørre de om det noe de synes vanskelig å prate om. Og her det jo du som voksen som må legge trygghet inn i den samtalen. Snakk om utestenging, snakk om ting de angrer på de har sett. Snakk om ting de kanskje har angret på har skrevet. Snakk om valg av venner, både på nett og analogt. Og for all del, snakk om hva godt for mennesket. Snakk om hvilke verdier som formidles gjennom de ulike YouTube-kanalene eller seriene. Her så mange ting, og jeg bare hiver ut noen forslag til deg. Og det å putte dette inn i din verden, i din virkelighet, det jo det som heter omsorg. I Tro og Medier så jobber vi for godhet, sannhet og tro i mediene. Dette jo også relevant for ditt barns mediehverdag. Har du disse begrepene i bakhodet når dere snakker om hva barnet gjør eller ser for skjermen, så vil det være en god inngang til å snakke om de sentrale tingene i livet. I denne fasen av livet hvor nettopp bekreftelse sentralt, vil nettopp den kristne troen være en solid plattform. For vi snakker jo om overgang fra barn til ungdom, og de trenger fundamenter. Når vi snakker om begrepet mediesamtalen, så handler jo dette i stor grad om sentrale verdier. Altså, hva liker de? Tommel opp. Og hva liker de ikke? Og det klart det viktigste her jo å spørre om hvorfor. Altså, hvorfor liker de det? Og hvorfor liker de det ikke? Det også noe vi kan lære om Gud gjennom historiene? Og hva det som godt og sant? I møte med mediefortellingene vil barnet bli utfordret og ha behov for din hjelp til å finne balanse. Lykke til!